Velkommen hit til HL-senteret, Senter for studier av holocaust og livsminoriteter. Guri Hjeltenseth er direktør her, og bare ønsker dere velkommen til dette lærekurset. Det er noe av det hyggelige vi gjør her på HL-senteret, er å ha lærekurs. Vi synes også det er hyggelig å ha elever hver dag, som vi nå har begynt å få etter at vi åpnet opp igjen. Det er helt fantastisk, og HL-senteret var stengt fra november i fjor til juni, som så mange andre, og vi har egentlig vært veldig mye stengt i hele 2020, som så mange andre, så det er jo det er så gøy å se mennesker igjen. Så hjertelig velkommen. Og dere er i vårt nyoppussede storsal. Her var det tidligere de som har vært her før, så vil dere huske at dere kom opp her fra Holocaust-utstillingen. Opp noen betongtropper. Her var det en glassinstallasjon, som vi egentlig vel nå de senere årene har mest brukt til ulike typer utstillinger. Men så har vi altså rett og slett nå pusset opp dette. Så dette er vårt nye flerbruksrom. Her kan vi vise filmer, ha teater, foredrag, vi har god plass. Samtidig så er det så mye plass her at vi kan ha litt forsvarlig avstand mellom folk, for det skal vi jo ha litt avstand ennå. HL-senteret har eksistert i 20 år. Vi har vært her på Bygdøy i 15 år, så vi har jo også jubileum i år, midt i en pandemi. Men jeg tror det viktigste vi gjør, dere er jo også en del av jubileet, at vi har åpnet igjen. Dere har ikke 20-årslogoen her, men det er at vi rett og slett har aktivitet. Det vi gleder oss over hverdager, at vi kan forske, formidle, undervise og ha besøk og drive ut av drittet virksomhet. Mandatet vårt kjenner nok flere av dere. Er det mange som ikke har vært på HL-senteret før? Ja. Vi skal arbeide med holocaust og andre folkemord, minoriteters kår. Vi skal arbeide med antisemitisme. Vi holder nå på med et stort prosjekt om holdningsundersøkelsen, den tredje holdningsundersøkelsen om antisemitisme i Norge. Det er ganske enestående. Den første laget HL-senteret, det er oppdrag fra regjeringen, så på anbud, og vi har søker i 2011, så kom det en i 2017, og så kommer det en neste år. Det betyr at Norge i over en 9-årsperiode faktisk kan påvise utviklingen i holdninger. Det som har skjedd mellom 2011 og 2017 er jo at den klassiske antisemitismen har gått ned. Altså fra en antisemitisme befolkning på 12% gikk ned til 8%. Men så er det jo andre former for antisemitisme, og så er det også den realitet som forskere må møte, at den jødiske minoriteten selv kan oppleve at situasjonen fortsatt er truende. Og så det er liksom en diskrepans kanskje med det forskningen finner, og det som folk opplever selv, fordi vi lever i en verden hvor det har vært faktisk de siste 10 årene ganske mange angrep. Synagoger, butikker, forretninger i Europa. Og vi har jo også hatt terroranslag i Norge. I den nye holdningsundersøkelsen er det også en minoritetsundersøkelse om holdninger blant muslimer, og vi har helt nytt i den som kommer neste år, er en ungdomsundersøkelse, holdninger blant ungdommer. Og det er jo veldig vanskelig å gjøre. Så er HL-senteret med i Senter for ekstremismeforskning, så vi har jo forsket på høyre radikale meninger, holdninger, adferd. Vi har en PhD som arbeider med det, konspirasjonsteorier. Så vi prøver å holde tritt med utviklingen, og det er jo et tankekors at det som HL-senteret fikk i mandat av The Founding Fathers and Mothers, det er stadig mer aktuelt. I det, dere skal jo se, jeg ser på programmet at dere heldigvis i dag får lov til å få litt tid til å se på vår nye tilbygg Mino, som åpnet for en måned siden. Der er det en ny utstilling om hverdagsrasisme, og den må dere bare virkelig se på. Den er veldig spennende. Vi har jo også en god, fast holocaust-utstilling som er nystelt og sjekket og vasket og liksom pusset opp i anledning åpningen. Men det er faktisk slik at det er flott for oss å få inn nye, moderne utstillingslokaler for samtidstemaer. Vi har jo manglet det. Vi har en holocaust-utstilling i kjelleren. Alle holocaust-utstillinger i verden er omtrent i en kjeller. Men vi ønsket rett og slett å også åpne opp for å ha yngre elever hos oss, mellomtrinnene, og kunne ha andre typer utstillinger. Men ellers så er noe av det undervisningsavdelingen gjør, noe av, det er jo kjernen av vår virksomhet. Når vi vurderes å få penger fra statsbudsjettet, så står det liksom ikke om alt det flotte og forskningsrapport og sånt, der står det hvor mange elever vi har på besøk. Det er det vi gjør, og for skolen er noe av det viktigste som vi blir målt på faktisk. Og vi har jo også tett knyttet inn i undervisningsavdelingen Dembra-prosjektet, demokratisk beredskap mot rasisme og antisemitisme, som er da et tiltak overfor skoleledelse og lærere, og dette kjenner dere sikkert til, og det blir jo
Det er jo noe som vi er veldig stolte av i nå for tiden. Er det nesten 100, det er 95 skoler som er med, og der er også de andre freds- og menneskerettighetssentrene. Fra nord er det Narvik-senteret, og så er det Falstad-senteret, Rafto, går jeg kysten rundt, arkivet, Oslo, oss, og Europeiske Wergelandssenter og Nansen Fredssenter. Så vi samarbeider både på forskning og undervisning og formidling med mange, både høyskoler og universiteter, og skoleverk, og det ene med det andre. Og så først og fremst så liker vi at vi har folk hos oss, og jeg tror ikke jeg skal si mer nå, bare ønsker dere hjertelig velkommen og ha en strålende dag. Og så skal jeg gi ordet til deg, Lars, som skal være guide gjennom dagen. Men velkommen skal dere være, og hygge dere på Hålesenteret, og håper at dere får noe utbytte. Det som dere skal lære i dag er jo, det som er tema i dag, dette kan dere sikkert, men det er et ganske spennende prosjekt.